Det meste av kulturaktiviteter er jo nå avlyst, så lenge det ikke er på nett. Og det gir rom for kreative løsninger, og det må vi absolutt si at dere har tatt tak i Synnøve. For dere gjennomførte bingo på teaterfabrikken allikevel, selv om det var litt spesielle forhold. Det gjorde vi, og det ble så tullent det at vi trodde ikke våre egne øyne. Det reisa inn med bestillinger. Så det er bare helt overveldende for en respons vi får. Fortell meg litt om hvordan dere greier å gjennomføre det her med bingo-blokka og alt dette her på så kort tid. Jo, det skal jeg fortelle deg. Jeg og Astrid Øvrå satt nesten hele natt til lørdag og sendte ut bingo-lapper på mobiler til folk. Og til slutt så ble det bare fliring og tulling. Men jeg tror vi kom ganske i mål med ca. 1000 bingo-blokker, tror jeg vi sendte ut. Det var noen få som ikke hadde fått sine, men de var overbærende. Og de skal i hvert fall få vela nå denne gangen. Ja, for, det blir ny... for nå er vi i gang med det. Det blir ny runde med show-bingo fra Teaterfabrikken nå førstkommende lørdag. Og blir det noen endringer? Jeg sitter med telefonen nå og tar bilder av bingo-bongene og sender ut, eller? Jeg kommer til å drømme om bingo-bonger i månedsvis. Vi sitter fremdeles og sender ut bingo-bonger manuelt på SMS. Men nå, denne gangen, så har vi fått teknikken litt mer på plass. Og samt at vi har fått inn 2-3 stykker som skal hjelpe oss. Sånn at vi ikke blir heftende opp i å ta telefoner og sånne ting når vi holder på å sende. Men show, det skal det bli. Ja, det er ikke tvil om, Synnøve. Men dere satte dere ned for å gjennomføre dette her. Var dere forberedt på hvordan det egentlig praktisk måtte gjøres? Vi var overhodet ikke forberedt på noe som helst. Vi la det ut på fredagskvelden 7:30. Og sendingen startet lørdag 7:00. To minutter før sending så sprang jeg ut og tok på signestunden og var klar til sending. Men jeg rakk å sende den siste bingo-bongen på vei opp på scenen. Vi var ikke forberedt i det hele tatt. Vi hadde satt i gang et sirkus som vi ikke skjønte konsekvensene av. Men det var veldig gøy. Og folk bidro og malet og sendte kommentarer, og at dette har gjort en stor forskjell for teaterfabrikken vår, det har det. Ja, dere var jo i gang på lørdag, så blir det en ny runde nå på lørdag. Det er jo litt uvanlig kanskje, ikke å ha fysiske folk der å forholde seg til. Hvordan opplevde du det da? Det er veldig... veldig uvanlig, for vi er jo vant med å få respons og bli litt sånn forstyrret av publikum. Så det var veldig rart. Så det vi gjorde nå på lørdag, det var et prøveprosjekt. Jeg tror nok vi skal få det litt bedre til denne lørdagen som kommer. Men fremdeles så er det tull og vas, og mye kan gå feil. Men det må vi bare ta med. Men det er jo veldig koselig når vi får meldinger tilbake fra hele Norge. Folk satt og spilte på Tynset, på Røros, i Sandefjord, i Bergen, i Lofoten, i Trøndelag. Alle plass satt folk og spilte. Og når vi får tilbakemeldinger om at hele familien var samlet, og ungene lo og lærte seg nye ord. Jeg vet ikke om det alltid er så positivt, men... Nei. Men det var så gøy, og dette her er jo egentlig en sånn familieunderholdningsgreie som man kan gjøre sammen. Det er jo masse fint som er streamet på TV-en eller på Facebook for tida, men det er ikke alt man er samlet om. Så dette kan være et alternativ til det, da. Mm. Hvordan er det å få tak i premien nå i disse tidene her, da, Synnøve? Det stuper jo annonsenedgangen overalt i alle medier. Det er det, og vi har fått så mye gevinster fra firma og fra... nå, når jeg ser på scenen nå, så står det 2 sekker med dopapir. Her er
hjemmestrikka påsketøfler med godteri oppi. Her gavekort, her folk skal, kan vinne overnatting på stranda, hotell. Den stranda, ikke dinna, men den eneste stranda. Det er fiskefilet, det er dagligvare på Valderøya, det er ikke grenser for hva som er kommet inn. Så vi kan ha mange bingoer på det vi har fått inn. Og hør, måsene er gal oppe i vinduet. Men vi tar selvfølgelig gjerne imot. Ja. Flere gevinster da. Så det for den som ikke har prøvd det her, for du gjerne vil prøve seg, hvordan skal han sende en SMS for å få seg en bingoblokk, eller hvordan gjør han det? Da går han inn på Facebook til Teaterfabrikken. Der ligger et Vipps-nummer. Det er til Ålesund Viseklubb, for vi har ikke klart enda å få opp det spesifikke til Teaterfabrikken. For det tar litt dager her da. Derfor så bruker vi Viseklubben sin Vipps nå. Og da går de inn og kjøper bingobonger og vipser til Viseklubben. Så får vi skrevet ut liste med alle telefonnummer. Og så sitter vi manuelt og tar bilder av bingobong og sender til ett og ett telefonnummer. Det tar tid, men bongene skal komme altså, etter hvert. Men det lytter ikke å komme 10 minutter for sending og kjøpe seg bong? Nei, nå har vi sagt, denne uka har vi sagt at vi avslutter salget av bingobonger på fredag klokka 7, klokka 19. For at vi skal klare å sende ut alle. Hvis vi ser at vi er ajur, så kan det godt hende at vi åpner opp for at folk kan kjøpe litt lenger. Men i utgangspunktet så åpner salget i går kveld, på tirsdagskveld, og vi selger til og med fredag klokka 7. Hvordan å si noe til slutt, Synnøve, om hvordan du forbereder og hvordan du gleder og hvordan du ser fram til en sånn type underholdning som dette der, som er veldig på siden av det dere driver med til vanlig? Det som går an å si, det er at vi har nok en gave på Teaterfabrikken med at folk virkelig elsker oss og det arbeidet vi gjør. Og det får jo virkelig igjen for nå, når alle stiller opp, og vi er kjempeydmyk. På den andre siden så kan vi si forberedelsene som Signe og Veslemøy gjør, er ikke så veldig store. For vi får fot, og når vi føler at folk er med oss, så gir vi gjerne. Så det skal vi gjøre også på lørdag. Veldig bra. Lykke til med sendinga. Jeg er ikke i tvil om at det blir flere etter hvert, for posene er fulle og scenen er full av premier til Showbingo direkte fra Teaterfabrikken på Facebook førstkommende lørdag.